Hello allesammen, velkommen til en ny video på kanalen min. Jeg prater alle her om Pina. Så nå skal vi da borte og trene litt og sånn. Vi lager videoen nå. Så jeg prater alle her om Pina. Og i dag er det bayram i Tyrkia. Så det er jo kjekt. Så ja. Så vi får bare gå. Tenkte å gjøre det vanlige. Sånn 30 sekunder på hver greie. Uansett hvilken det er. Så skal jeg gjøre 30 sekunder. Så bare... Sånn. Tenkte jeg bare på et kveld, så det var litt varmt på dagen. Så først tar vi den. Sådan, sådan. Og så resten. Sånn. Så gjør vi 30 sekunder. Det er vitt. Jeg vil falle av deg. Men det finner jeg med deg. Pappen greier spørsmål på. I'm a Barbie girl. Ja. Jeg tror jeg må begynne på nytt igjen. Jeg glemte å telle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, oi, ikke meg, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Nå tar vi på en annen. Kan ta den her. Sjekk hva klokka er. 1942. Åh, det var 1942. Det var andre verdenskrig. På fullt. En god tid å leve i andre verdenskrig 1942. Men nå skal vi... Det er opp til svimmen på denne her, men jeg prøver å ikke bli det. Mamma mia! Dette er bra, for jeg gleder meg. Jeg elsker sommer. Må bare ta en puste. Sommer er min favorittid. På året, nei, jeg må stoppe den her. For da får man så mye fri, og gjør det man vil, og går på fantastiske eventyr. Kan denne her stå i ro for en gang skyld? Altså da, pappa og jeg skal kanskje på sånn hotell i Antalya på torsdag, så det gleder jeg meg. Jeg skal bade masse. Kanskje filme noe i Antalya. Og se oss litt rundt, for vi har jo ikke vært på flyplassen der og sånt, så... Men vi bare kjøper meg. Bortsett fra det, så har jeg ikke sett Antalya. Så jeg gleder meg veldig. Og så skal jeg farge håret mitt på onsdag. Da skal jeg farge det gult. Sånn, da skal vi... Her, ja. 30 sekunder, kanskje 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Åh, jeg må ta en pause. Bare vent pittelig. Sorry for den lange pausen. Jeg må bare ta en liten pustepause. Sånn, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Det var det. Så nå skal vi gå og dra på en annen.
Girenler öder. Telefon screen'e har telefonun. O girenler burada harita puanın andre. Sonra Excel'e git sana videoyu veririm benim kökün şibi otta. Burada Arapur Sol odak gerisi var. Öyle bir tam sonra misafir değil. Asıl Ja, borta månen. Helt där uppe. Där. Så ja. 30 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tror du håller på den här? Oh my god. Han har vår svar. Så nu ska vi ta den här. Sen. Nej, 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 nej. Jag är inte tajt. Sen. Okej. Så nu ska vi gå med cykeln som man inte kan gå. En cykla. Men man kan cykla där om man inte är runt på städer och sånt. Så ja, 30 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Det var det. Tror vi har tagit allt här nu. Så var klockan 19.48. Kanske vi ska sitta och snälla. Ja, allesammen. Tusen takk for over 680 abonnenter. Det betyr mye for meg. Nå har jeg hatt denne kanalen i faktisk 2 år. Så jeg vil bare si tusen takk. Og jeg holder opp mitt mål. Eller mitt mål. Det er å få 1000 abonnenter. Kanskje til oktober. Så har jeg lyst til å få 1000 abonnenter. Så husk å abonner. Lik og trykk like, og så ses vi i neste video. Bye!